President, hvis representanten Holmås hadde tatt seg bry med å møte opp på Europautvalgsmøtet 4. november, så kunne han formidlet disse synspunktene til statsrådene. Jeg skjønner at representantene Solhjell og Holmås er misfornøyd med at regjeringen har et annet syn enn dem, men det betyr ikke at Stortinget ikke har vært konsultert. Det betyr bare at, at regjeringen altså har et annet syn. Når det gjelder virkemiddelbruk, la meg bare si det sånn. Ja, utviklingen i solcellerprisene har vært viktig for verden, men utslippene i Tyskland går opp. Og det er tross alt utslippene i Tyskland altså det er utslippene vi skal måles på, og så er det mange ulike virkemidler for å få utslippene ned. Det kan være fornybar energi, det kan være energieffektivisering, men det er altså det viktigste vi skal måles på er at vi faktisk klarer å redusere utslippene. Og det er jo det regjeringen da nå har samlet seg om, at man skal ha et mål for utslippsreduksjoner, og så skal man selvfølgelig benytte ulike virkemidler for å nå det målet. Men det må også være opp til nasjonalstatene å avgjøre hvordan man skal komme i mål.